Hallo Luken, velkommen til en liten kjapp info-video. Akkurat nå så befinner jeg meg i Sandefjord. Det er på grunn av retrospillmessa. Og Martin er også her, han er første gang han skal være med. Og dette er min tredje gang jeg skal på retrospillmessa. Jeg vil bare si unnskyld at jeg ikke har lagt ut så mye video i det siste. Og det er, jeg har bare lagt ut én video i denne uka her. Det er mandagsshowet med denne sandwich-smørbrød-greia. Så jeg beklager virkelig det. Grunnen til det er at jeg ikke hadde tid til å spille en ny Super Mario Party-video. Og så kunne vi ikke spille en Cuphead. Det er på grunn av at Martin hadde besøk av en kompis som overnattet hos oss. Så jeg beklager virkelig det. Men det kommer mye kult neste uke. Blant annet så blir det faktisk en vlogg fra Retrospillmessa 2019. Og så blir det Cuphead som vanlig, Draugen, og så podcasten Fredagssnakkis, som vi ikke hadde tid til, fordi at vi måtte reise ned hit i Sandefjord. Og så blir det også en ny serie jeg skal drive på. Det er faktisk F1 2019 Career Mode. Det er nemlig sånn at jeg har bestilt The Legends Edition. Det er på Early Access. Så det betyr at Formel-spillet lanseres egentlig på lørdag neste uke. Men jeg får laste spillet 3 dager før. Altså kan jeg laste ned på 10. Spillet er tilgjengelig på tirsdag. Så det her blir utrolig spennende. Blant annet nye ting som skjer. Formel 2 og mye rart. Nye klassiske Formel 1-biler. Jeg gleder meg. Og siden jeg ikke har noen flere Pokémon-ting vi har på Pokémon-by. Nei. Eller jo da. Ok. Det jeg tenkte er at siden ikke Pokémon Sword Shield ikke kommer før på slutten av november, da, så blir det bare sånn Formel 1 Formel 1-videoer. Så derfor så blir det Formel 1-videoer 2 ganger i uka. Det skjer mye rart, så jeg er veldig spent. Ok. Jeg har sett litt på en australsk YouTuber som har fått en full kopi av Formel 1-spillet. Jeg har tittet litt på gameplayet, og det ser helt fantastisk ut. Du kan starte din karriere i Formel 2. I en såkalt story mode på hvordan du kommer deg inn i Formel 1. Så dette her gleder meg med selv. Så hvis jeg husker riktig, så kan jeg laste ned spillet på mandagen. Og så kan jeg bare spille den neste dag. Spille inn det første med F1 2019 Career Mode. Så gleder jeg til det, folkens. Dette blir en skikkelig stor show. Ok, med sola for meg. Bak huvudet mitt, så sier jeg bare tusen takk for oppmerksomheten. Så blir det faktisk en ny vlogg fra Retrospillmessa i 2013. Ha det bra!